Velkommen. Målet vårt med denne undervisningsøkten å vise hvordan atombegrepet har utviklet seg fra oldtiden og fram til 1911. Det hele begynte med grekeren Demokrit, som stilte seg selv spørsmålet: hva vil skje hvis vi bryter for eksempel et tre i to deler, og så deler det igjen i to deler, og så videre? Vil det da alltid være et tre? Demokrit mente at til slutt vil vi bryte treet ned i dets fundamentale byggesten, som vil være udelelig. Denne byggesten kalte han atomos, som rett og slett gresk for udelelig. Han innførte dermed atombegrepet og tanken om at verden rundt oss bygget opp av bittesmå deler, selv om treatomet nok dessverre ikke finnes. Senere har det jo vist seg at også atomet består av ulike deler, men det har tatt oss lang tid å komme til det punktet. Dessverre kom Demokrits ideer i skyggen av Aristoteles, som var oldtidens stjernefilosof. Aristoteles mente at all materie var bygget opp av de fire elementene jord, ild, luft og vann, og hans teori var den som fikk til. Slutning. Demokrits tanker fikk først en renessanse tidlig på 1800-tallet, da en engelskmann ved navn John Dalton gjeninnførte atombegrepet. I sin atomteori hevdet han at alle grunnstoffer består av atomer, og at atomer av samme grunnstoff har lik størrelse, masse og egenskaper, mens atomer av forskjellige grunnstoff har ulik størrelse, masse og egenskaper. Dalton hevdet videre at atomer ikke kan deles, lages eller ødelegges, og at forskjellige typer atomer kombineres for å gi kjemiske forbindelser. Han mente at i kjemiske reaksjoner blir atomer kombinert, separert eller omarrangert. Selv om noen av disse uttalelsene må modifiseres ut fra det vi vet i dag, hovedtrekkene fortsatt gyldige og grunnlaget for moderne atomteori. Men fortsatt visste ingen hvordan atomet så ut. I 1897 oppdaget forskeren Joseph John Thomson at atomer inneholdt negativt ladde elektroner, og dermed ikke var udelelige likevel. Han foreslo en modell der atomene var kuler, altså da tredimensionale kuler, av positivt ladd materie. Innad i denne positivt ladde materien var det fordelt elektroner. Så innad her er det altså da fordelt negativt ladde elektroner. Partikler. Og elektronene var da jevnt fordelt i denne suppa på en slik måte at de balanserte ladningen, tent som rosiner jevnt fordelt i en bolle. Dette var den første modellen som antydet hvordan atomet var bygget opp. Siden kom Ernest Rutherford inn i bildet. Han testet Thomsons modell ved å sende positivt ladde partikler mot tynn gullfolie. La oss se for oss at gullfolien bare var ett atomlag tykt. Hvis modellen til Thomson stemte, så burde den positive materien til gullatomene i folien støte bort de positive partiklene som Rutherford sendte inn. Så all strålingen burde blitt reflektert. Like ladninger frastøter hverandre. Men det var ikke det som skjedde. I stedet gikk nesten alle partiklene tvers gjennom gullfolien, mens kun noen få ble reflektert eller avbøyd. Dette betydde at Thomsons modell ikke kunne stemme, og basert på resultatene av forsøket laget Rutherford en ny atommodell.
hvor de negativt ladde elektronene går i bane rundt den positive kjernen. Den positive kjernen er langt større enn elektronene, men mesteparten av atomet består likevel av tomrommet mellom kjernen og elektronene. Og det var dette tomrommet som gjorde at de positive partiklene kunne passere rett gjennom gullfolien. Mens hvis de da traff selve kjernen i atomet, så ville de bli avbøyd. Rutherfords atommodell er et godt eksempel på hvordan nye modeller erstatter gamle etter hvert som den naturvitenskapelige forståelsen øker. Noen sammenligner elektronenes bane rundt atomkjernen med planetenes bane rundt solen. Men det er viktig å huske at det er mer enn størrelsen som skiller de to modellene. I solsystemet er den dominerende kraften mellom solen og planetene gravitasjon. I atomet er massen til kjernen og elektronene så lav at gravitasjonen har tilnærmet ingen betydning. Det er andre krefter som virker. Elektromagnetiske krefter, altså krefter som skyldes partiklenes ladning, er spesielt viktige. Og Rutherfords modell stemte ikke med det man til da visste om elektromagnetisme. I henhold til klassisk fysikk så er det en partikkel med negativ ladning som går i bane rundt en positiv kjerne sende ut stråling. Hvis elektronene sendte ut stråling når det går rundt atomkjernen her, så vil det miste fart. Og begynne å gå saktere og saktere. Til slutt vil elektronene miste såpass mye fart at det begynner å trekkes inn mot kjernen. Og til slutt så vil det kollidere med kjernen. I så fall skulle atomet hatt ekstremt kort levetid, noe man visste ikke var tilfelle. Så selv om Rutherfords modell var nok et langt steg fremover i forståelsen av atomet, var det tydelig at det var fortsatt mye igjen å finne ut av.